Odd Fan TV, tilbake i dag med en livesending, og med som gjest har vi Stian Koller. Velkommen, Stian. Takk for det, takk for det. Veldig aktuell nå da, i dag, eller disse dager kan vi kanskje si, med en splitter ny Odd-låt som vi skal få gleden av å høre litt senere i livesendinga. Var på Radio Grenland i dag også for å snakke litt om det her. Først, kan du si litt om deg selv, da? Ja. Du er en mann. Ja, jeg har jo bikket 40 år, da, så det er jo tida flyr og sånt. Men jeg er jo musiker og jobber i barnehage. Stadig aktuell med ny musikk. Så følte liksom nå at jeg var på tide med noe nytt rettet mot Odd igjen. Så fikk liksom ånden over meg da. Så da var det bare å sette i gang, egentlig. Du er rimelig produktiv, men de fleste kjenner deg jo kanskje, i hvert fall når vi snakker om Odd Fan TV da. Så må vi nesten bare starte kronologisk i riktig rekkefølge. Hvis vi går, hvor langt tilbake skal vi gå da når vi snakker om laget i hjertet mitt? Er det 20... Den ble skrevet i 2006. Ok. Og den ble vel offisiell i 2007. 2007, ja? Mm. Okay. Det tror jeg. 2007-2008. Ja, rundt der. Mm. Jeg er ganske sikker på det. Jeg fant noe i arkivet. Ja, vel? Så fant jeg første cover. Se her, ja. Ja, det litt artig, da. Ja, det jo nydelig. Og så ble det en ny trykk, og så flere opplag, da. Ja. Så, nei, det var jo veldig artig reise å være med på, egentlig, da. Det der, det var veldig gøy. Fordi er det jo mange, det har jeg hørt fra folk som ikke nødvendigvis følger så veldig med Odd heller. Det var på en måte en sang som traff spikeren på hodet så veldig, da, og ble på en måte nesten en slags optimal sang for Odd og Odd-fansen. Ja, det tok, men det tok også litt grann tid før den satt seg, men sånn er det jo litt med musikk. Men når det først satt, så smalt det litt, altså. Jeg kjente jo det litt på kroppen selv også. Det var litt sånn at jeg ble stoppet litt på gata og ut på byen og sånn. Ja. Det var god stemning, så det var en veldig fin tid. Absolutt. Hvor lenge har du sang den live på stadion før hver kamp? Et par år, eller? Tre år, eller? Ja, det var nok i hvert fall det, ja. Så... Og det var en tradisjon som plutselig ble bort, og det hørte jeg dere snakket litt om på Radio Grenland tidligere da, deg og Kim Bøhm også. Du fikk noen reaksjoner på det at folk savnet den live-opptreden der? Ja, for jeg tror mange satte pris på at det var en del av ramma og en del av den pakka å dra på Oddkamp, at du fikk den låta rett før innmarsjen, før spillerne kom ut og sånn, og det var... Og da var det også litt mer... Nå føler jeg at det er litt på gangen, da, men da var det litt mer satsing rundt familieklubben Odd, rundt Brodd, og det skjedde en del ting. Folk kom kanskje litt tidligere også for å få med seg det siste kvarteret inn mot kampstart. Så ja, det var mange tilbakemeldinger på det når det tok slutt, og det er jeg glad for at folk setter pris på det. Men nå da, så er det en ny låt som du er aktuell med, Pila som traff hjertet mitt. Hva var tanken bak, og på en måte motivasjonen til å gå i gang med en ny Odd-låt da? Som jeg nevnte da, så føler jeg at det har skjedd noe i, opp mot den sesongen her. En slags optimisme som råder litt igjen. Begynte vel litt i sesongoppkjøringen, begynte å se liksom konturene av noe etter en begredelig fjorårssesong.
Ny trener, ny giv, ja, ny optimisme, som har tydeligvis påvirka Collier også. Så, Ja. ja, så bare følte jeg liksom for å skrive litt igjen, rett og Ja, for slett. du har jo du, altså det var jo noen år som du var på kamp stort sett hver gang. Og så har det vært noen år nå som du på en måte ikke har vært så ofte på kamp. Det er vel riktig å si det sånn, kanskje. Ja. Men nå er liksom den litt go-en der til å reise opp på stadion og få med seg matchene, få med seg ramma rundt, den er litt tilbake òg. Absolutt. Altså, som jeg sa til Kim tidligere da, så var jeg fast gjenger på stadion i ungdomstida, egentlig, fra sånn 94-95. Mange år. Fulgte Odd tett, og opp til Eliteserien og så litt fram og tilbake, selvfølgelig, men tok det jo når den laget hjertet mitt ble satsa på, så var jeg der hele tiden. Altså hver eneste kamp. Nå et eller annet som har bare blomstra litt opp igjen. Jeg kjente litt på den når jeg var på stadion nå sist òg, at det er jo noen følelser som ligger der, da, vet du. På Ja, lur. ikke sant? Ligger på lur. Så, ja, men det er jo en klubb som betyr noe for meg, så ja. Nå bare føltes naturlig å gjøre noe igjen. Uten å skulle på en måte ha noen ambisjoner om at det skal bli en offisiell låt eller noe sånt. Det her er på en måte bare kall det en slags kjærlighetserklæring, da, til Ja. Odd. Så syns jeg tittelen passa, for den henspeiler litt på den gamle låta og sånn, så Jeg har jo kjent deg i mange år, og jeg tenker sånn må du rette på meg hvis det er feil, da, men jeg tenker sånn vi skal sammenligne de to låtene her, så laget i hjertet mitt er på en måte den her perfekte skal vi si, kommersielle hitpotensial klubblåta som du laga for en del år siden, mens den nye låta er der har du ikke på en måte der er du tro mot den musikken og den stilen som du har som artist og kunstner nå, på en måte. Og så er det, men det er en Odd-sang likevel, da. Er det riktig observert? Det var liksom, hvis jeg skulle gjøre det her igjen, så tenkte jeg at det må være Stian Collier anno 2022, som jeg kom til. Og det er nok ganske riktig det du har observert der, altså. At det er som en hvilken som helst annen poplåt jeg hadde skrevet, men denne gangen så handler det om Odd. Ikke sant? Så jeg har ikke tatt noen hensyn til noe, egentlig. Noe annet Nei. enn meg selv, da. Og den musikken som jeg liker og står inne for og produserer og skriver. Og jeg har gjort alt her, så ja. Det er veldig kult. Du er jo voldsomt produktiv òg, Collier. Du har jo nå Det var ikke mange dagene fra ideen dukka opp til produktet var ferdig, så du er produktiv for tida. Ja, det går unna når jeg først får ånden over meg, så kan det gå ganske kjapt. Det er litt rart sånn med musikk, for det enkle ting kan du drive og tvære med i månedsvis, og du ikke føler du kommer noe vei, mens andre ting går veldig kjapt. Det tror jeg kan spørre hvilken som helst musiker om. Mange av de største hitene er skrevet egentlig bare på noen minutter, Ikke sant? så det trenger liksom ikke å være noe negativt at det har gått fort, da. Nei. Ja, jeg er produktiv. Hvis det er noen som ser på som har noen spørsmål eller kommentarer til Stian eller til meg, eller generelt om Odd, så bank de inn i kommentarfeltet. Vi svarer gjerne på ting, på spørsmål. Stian selvfølgelig også som gjest, eller hvis dere ønsker bare å si noe om Odd. Det er jo bare 2 dager igjen nå, da, til Ålesund kommer på besøk. Og der blir det jo 3 poeng, som alle vet. Det bør være gode muligheter for det, tror jeg. Uansett, selv om ikke Kolder hadde laga ny Odd-låt til og med, så tror jeg det hadde blitt 3 poeng der. Så bare bank det inn i kommentarfeltet. Før vi går videre nå, Collier, så tenker jeg vi rett og slett lar
de som ser på, får lov til å høre på den nye låta di, Ja, som heter kult. Pila, som traff i hjertet mitt. Det sitrer nå i hele kroppen. Vi skal kjempe helt i toppen. Håpet svinner aldri hen. Stadion er vårt andre hjem. Nordre Falkum, syng igjen. Odd pila som traff hjertet mitt. Odd er vi alltid sort og hvitt. Odd, ingen andre er som deg. Odd, du er bare alt for meg. Odd pila som traff hjertet mitt. Odd er vi alltid sort og hvitt. Odd, ingen andre er som deg. Odd, du er bare alt for meg. Frustrasjon og tårer som strømmer fra optimismen til knuste drømmer. Odd vil alltid reise seg og slå tilbake, vise vei. Aldri skal vi svikte deg. Som traff hjertet mitt. Odd er vi alltid sort og hvitt. Odd, ingen andre er som deg. Odd, du er bare alt for meg. Odd pila som traff hjertet mitt. Odd er vi alltid sort og hvitt. Odd, ingen andre er som deg. Odd, du er bare alt for meg. Igjen. Vi kjører ikke noe repeat her nå. Automatisk repeat-funksjon her, tydeligvis. Det var altså da pila som traff hjertet mitt. Jeg må si det at jeg har hørt den, jeg har hørt den noen ganger nå, for jeg fikk jo, var heldig og fikk masteren for et par dager siden. Det er noe som vokser på meg her også, og jeg synes jo den var kul i utgangspunktet, jeg, men... Jeg synes den blir mer og mer fengende på en måte for hver gang jeg hører den, jeg kaller, og det er ikke så gærent, vet du, fra en Guns N' Roses-fan. Nei. Nei, takk for det, takk for det. Ja. Nei, altså, jeg leter litt, selv om jeg er produktiv, så leter jeg litt etter det refrenget, for jeg følte liksom jeg hadde et vers som fungerte. Men så det er liksom rart det med, du skal ha de rette kordrekkene og sånne ting, og det er, jeg følte det var, jeg liker at det er litt sånn småsårt for dere som holder på musikk, så er det jo å bruke litt moll da, kan løfte ting litt, synes jeg, så det er noe sårt ved den melodien som jeg liker, og det er noe sårt ved å være supporter, tenker jeg også. Det er opp- og nedtur. Jeg prøver å si litt om det i vers nummer to der også. At det er ikke en dans på roser. Det så vi i fjor. Plutselig i år så er det nå, så er det liksom, er vi litt oppi på rosa skyer. Men vi vet jo hvor fort det snur. Så da er det ekstra viktig at man er på plass og støtter laget. Ok. Så det er gøy å se det engasjementet som er da spesielt på Nordre Falkum nå. Noe sånn som vi to siste var, fikk heldigvis med oss det siste målet der. Ja.
etter vi rigget på plass på utsida. Det var jo fantastisk å se den, den gleden og den entusiasmen som, som de viser da, på det feltet. Det er jo fantastisk, og det trøkket som de leverte gjennom hele kampen, jeg synes jeg er imponerende. 500 mann, det hørte de godt altså. Ikke bare menn, kvinner også selvfølgelig. Ja, Åmund, Mr. Odd her. Bra låt, Stian. Klapp, klapp, klapp. Takk for det, takk for det. Og så er det Petter Gulløy også. Bra denne. Og Kverndokken, han var jo tidlig ute her. Jeg viste den i sted også, denne kommentaren. Kan slenge den på en gang til. Har bare hørt 3 sekunder av den låta, men liker at Nordre Folkum er med. Og det er jeg enig i. Det er kult at det er med i låta. Så ja, det er bra feedback det her på direkten, Kolir. Ja, veldig, veldig artig altså. Det er, ja, det er en bonus selvfølgelig at folk liker det. Det er bare morsomt. Jeg håper at de opplever det litt sånn som deg. At den vokser på dem. Ja. Jeg føler at den vokser litt på meg selv. Ja, ikke sant? Ja, men ja, jeg tror det er et allsangvennlig refreng. Selv om det er ganske regnspikket popproduksjon, så har jeg troa på at, det kan, at dette kan potensielt nå litt bredt, da. Sånn som den gamle gjorde. Jeg tror ikke det blir noen ny lag i hjertet mitt, men jeg tenker i hvert fall at... Ja, for det snakket du litt om på Radio Grenland også, du har sagt det før, og du, også, du er ikke interessert i å konkurrere med deg selv, det er ikke det som er greia her, det er på en måte å ha to forskjellige, hva skal vi si, to forskjellige uttrykk da, som begge er uttrykk for tilhørighet og kjærlighet for Odd, det er vel sånn du kan tenke kanskje. Ja, og så tenker jeg at en klubb kan jo ha mange låter, Odd har en hel haug av låter, de. Så, ja, ja. Og det er sånn, litt sånn rart sånn pressefokus, føler jeg, at vi driver og konkurrerer med hverandre. Altså, jeg har aldri hatt noe mål om å konkurrere med annen Odd-musikk. Jeg tenker at alt, alle som bidrar, og som har hjerte og sjel i klubben, og som har lyst til å skrive musikk for klubben, det må jo på en måte bare møtes med kjærlighet, da. Så er det jo opp til hver enkelt hva de liker. Ja. Men jeg tenker folk må prøve å være litt mer positive da. Det er et kjempeengasjement altså, det er, folk går inn i studio og skriver en låt og det ligger masse jobb bak så jeg, var det du? Jeg, ja. Var det du som skrev den Champions League låta da? Det var ikke deg det? Nei. Neida, men det er veldig kult, Kolder. Jeg synes det er veldig gøy. Som sagt, da, så har jeg kjent Stian i mange år, og det er veldig gøy å se hvor flink du har blitt, og hvor, også egentlig hvor enkelt det virker for deg å på en måte banke. Du hadde jo en sang som jeg synes var veldig bra, så som vi må drive og pusle litt igjen når det nærmer seg jul. Du hadde jo en julelåt i år også. Ja. Som også er, mener jeg, veldig, veldig bra, som er nesten sånn innertier da, i forhold til det. Så kult at du bare spytter ut. Det virker ikke som du sliter med å gjøre det heller. Du er kreativ. Det er jo mange som på en måte begynner å slite litt med det etter hvert. Man har gjort det 100 ganger før, men det virker ikke som de har skjedd med deg foreløpig. Nei, akkurat det er... Akkurat det er litt spesielt. Det føles litt godt da, at man til tross for at alderen tynger, tynger ikke så veldig, men litt, så har det egentlig bare, den kreativiteten den bare strømmer på altså. Og det etter at jeg begynte å produsere musikk selv, jeg har ikke gjort det mer enn en 4 års tid nå, tror jeg. Nei. Så skjedde det nok noe med meg i møte med musikken. Det åpnet noen nye kanaler, rett og slett. Mm. Så,
Så du skal ikke se bort fra at det kommer enda mer håndmusikk etter hvert, hvem vet. Der kan du ha en Jevtovic-sang og en, en Paco-sang og Morten Rønningen-sangen, den jeg spent på. Ja, det, det blir nok en hit. Det. Ja, ja. Odd 3-låta for eksempel. Det tror jeg er veldig tro på. Dere som er her, kult at det kommer litt kommentarer. Det var Ben Kristiansen. Jeg kjenner jo deg, Ben. Veldig bra. Også fornøyd. Det er veldig gode tilbakemeldinger hele veien her. Så det er kult. Nå har jeg snakket litt med Stian. Jeg har jo prøvd også. Jeg har litt kontakt med Alexander i Oddrane. Litt forskjellig. Så jeg har jo litt lyst til at vi kanskje kunne fått til en sånn... Ja, før en kamp, eller om det er en egen supporterkveld eller noe sånt noe på Forte da, som vi kanskje kunne hatt noe live fra deg. Nå er det jo, det her er jo, ikke sant, nå er du på lufta live og sånn, så hvis du sier noe her nå, så kan du ikke trekke deg fra det, men vi har jo snakket litt om det, det er ikke noe du er motvillig til å gjøre det, at vi kan bruke litt musikk og sånn for oss å lage litt stemning opp på Forte. Nei, altså jeg tenkte på det siste jeg var der, det var jo nå, på forrige kamp, og så tenkte jeg, hvor er musikken hen? Jeg kan ikke love meg bort til fast innslag, det har jeg nok ikke, hverken tid eller... På stadion, mener du, eller? Nei, nå tenker jeg på Forte, jeg kan ikke bli noe sånn fast innslag, men... Nei, nei. Jeg har veldig lyst til å komme en kveld, som du sier, enten om det er i forbindelse med kamp eller uten, det får jo... Mm. For folk som styrer der oppe finner ut av. Men hvis noen ønsker at jeg skal komme og spille, så kommer jeg og spiller. Altså. Det er alltid gøy å framføre ting live. Ikke sant? Så det hadde vært kjempemoro. Mm. Det synes jeg hadde vært veldig gøy også. Kunne vi filme litt og prøvd å få... ja. Vi har jo også snakket om at denne låten her skal jo ha en musikkvideo. Det ligger litt frem i tid kanskje, men vi må få til det. Ja, det har vært veldig gøy å få til noe sånn... Du må ha med liksom litt supporterbilder og sånn, tenker jeg da. Ikke sant? Ja, nytter ikke bare å se på meg stå der og gaule. Det er liksom ikke så interessant i lengde. Neida, men det er jo veldig mange som, i tillegg til Spotify, sånn, som bruker YouTube for å sette på YouTube på et forspill, liksom på TV, som har med subwoofer og kan folk ha lydanlegg og sånt. Og så en kul video er jo noe som ligger der det også, spør meg da. Ja, det hadde vært veldig gøy. Låta slippes jo nå om noen timer. Et minutt over 12 eller noe sånt. Ja, så det her var en førpremiere, ikke sant? Ja, så da er den tilgjengelig overalt hvor musikk strømmes. Spotify, YouTube, iTunes. Legg den til i spillista, folkens. Det er bare å søke Stian Koller det, eller søke på... låtas titel, så finner man den, og så banker du inn den på spilllista, så kommer den til å vokse på dere også, selv om dere selvfølgelig også da likte den fra første stund her, ser det ut så. Litt om Odd også da, det er jo Odd Fan TV, det er jo ikke bare Stian Koller Fan TV, men selv om du fortjener ros for den nye låta. Hva tenker du nå? Det er 6 poeng på 3 kamper, noe med Ålesund på lørdag. Du skal opp der så vidt jeg har forstått. Er det sånn nå at vi kan begynne å føle at, det var jo sånn, det er ikke så mange år siden det var sånn at når det kom litt sånn halvveis bunnlag til Skien, så var det på en måte, det var nesten umulig for de å få med seg noe. Det ble bare hjemmeseier på en eller annen måte. Er vi der nå, eller er det litt tidlig? Det er litt tidlig, tror jeg. Men jeg tror vi kan komme dit. Det tror jeg. Vi må dominere sånne type kamper som mot Ålesund til lørdag. Vi snakker om Fort Falkum, og altså Falkum har jo vært et fort. Det er en stund siden det var et fort. Men det skal vi kunne kjempe i topp. Ja, målet må jo være medalje på sikt, tenker jeg. Og da må vi være stabilt gode, spesielt hjemme. Plukke poeng borte jevnt og trutt, og så plutselig er vi der oppe, så jeg er veldig optimist, ja. Ja, det ser jo bra ut. Var det på en måte, vi snakket litt om det intervjuet etter kampen sist da. Det er ikke sikkert alle har sett det, men hva er det som imponerer deg mest, eller engasjerer deg, eller trigger deg mest da, ved det Odd-laget nå med Pacos nye spillestil og spillemønster og alt dette som skjer på banen der?
Det er en mer positiv fotball. Altså de er flere med i angrep. Det er flere som bidrar. Det er det kollektive da, som vi snakka om sist. Det trøkket når de kjører på framover. Det tror jeg mot lag som Ålesund, de kan få kjørt seg hvis Odd tar initiativ i den matchen. Potensielt så kan vi liksom kjøre over de, men det koster også. Du så jo Odd ble veldig sliten mot Viking. Og det kunne jo fort bikka andre veien. Men så var det den evnen da, til å skape noe til tross for å være dritslitne. Så klarte jeg likevel å mobilisere og skape den store sjansen. Og snu til sin fordel. Ja, det var jo fantastisk. Så det er jo også en evne, tenker jeg. Helt enig i det. Det er mentaliteten og den liksom never say die-holdninga der, den er gull verdt. Nå er det jo, spiller jo Viking nå. Vi gikk på sendinga her, så lurer jeg på om det var 1-1. Jeg vet ikke åssen ligger han der nå. Viking er ikke noe kasseball, altså borte mot Bodø-Glimt i cupen. Ikke Skal sant? bare sjekke kjapt der åssen det ligger an nå. Ja, nå er det 2-1 til Glimt da, etter 60 minutter. Så det er klart at det er ikke noe Ja, der er Kvernaakken. Han er pålaga de fleste kanaler her nå. 2-1. Ja, det er Og Viking har skapt litt òg, så vidt jeg så i hvert fall før vi gikk på her. Så det er klart at det er ikke noe Det vitner om kvalitet at faktisk Odd slo Viking på den måten de gjorde på overtid, da, som du sier, spesielt i forhold til moral og det kollektive. Ja, helt klart. Det er en veldig sterk Ingen tvil om seier. det. Hakka du litt, tror jeg. Ja, jeg må også si da, når du først er her, Collier, så er det jo et gammelt bekjentskap som har gjort at jeg har fått lov til å låne laghjertet mitt, da, den gode gamle slageren der, i introene på Odd Fantasy og sånn. Og det har vært et par ganger, vet du. Som jeg har laga liksom nye introer til noen innslag og sånn, med litt sånn stock music, da, som det heter. At du sånne steder som du databaser som du kan gå inn og laste ned og sånn. Forskjellig type musikk da, som det ikke er royalty på. Altså hvis dere vet hva det er, dere som hører på. At det er musikk som er fri til å bruke. For eksempel, jeg kan ikke begynne å legge inn Rolling Stones i Odd Fantasy, for da kommer FBI og lander i hagen min med helikopter, og så flyr de meg over og burer meg inne. Ikke så ille, men det er i hvert fall ikke lov, da. Men det var et par ganger som jeg gjorde det, og jeg kommer til å gjøre det fortsatt òg. Men da fikk jeg noen meldinger på Messenger og sånn etterpå, at det er den andre introen med den andre sangen, det er mye, mye bedre. De var litt småsure, da, for at laget i hjertet mitt-introen ikke fikk lov til å være med hver gang. Ja, men det er Så bra. takk for det nok en gang. Jeg har jo takka deg før òg, tror jeg. Ja. Nei, Men fakturaen venter jeg litt med. Den kommer etter hvert. Den kommer i året 2027. Ja, når du har blitt kjempesvær. Ja. Da kommer kravet. Da Odd Fantasy var eksplodert. Det er kinesiske seere og sånn som sitter og ser på Odd Fantasy uten å forstå et ord av det vi sier. Da blir det bra. Nei da, men det er veldig hyggelig at du var med, Collier. Du skal få lov til å være med så mye du vil framover etter kamper i forhold til reaksjoner og på forskjellige andre typer ting også. Ja, det har jeg veldig lyst til det. Det er veldig gøy. Syns det er veldig bra opplegg du har her. Det må jeg bare få sagt. Veldig bra initiativ. Det håper jeg folk setter pris på, da. Et sånt initiativ som Odd Fan-TV. Det er positivt og bra, bra for klubben. Ja. Jeg får jo også, ikke for å skryte av det, men jeg får jo mange gode tilbakemeldinger, jeg også. Men for dere som ser på, så er det jo greit. Og jeg tror fortsatt det største hinderet på en måte er at det er veldig mange som ikke vet om det, da. Så sånn som nå, etter forrige kamp nå, så fikk jeg huka tak i det var vel vært en ungdomsskolegjeng, eller kan det ha vært videregående gutter i den der guttegjengen som kom bort der. Og så fikk jeg han ene ville bli intervjua, da. Og så sa han 'Hva er det her for noe?' 'Nei, det er Odd Fantasy.' 'Hva er det?' 'Nei, det er en YouTube-kanal som handler om Odd og reaksjoner etter kamper og litt analyser og forskjellige ting.' 'Ja, det har han aldri hørt om, men nå har jeg hørt om det.' Og så gikk det en halvtime, så var det fire nye
abonnenter, for da hadde jo selvfølgelig de andre gutta i gjengen også gjort det, da. Ikke sant? Så det er litt sånn, jeg setter stor pris på at folk kan hjelpe til å på en måte nevne deg da for andre. Har dere sjekka ut Odd Fan TV, hvis dere vet at de er interessert i fotball eller Odd spesielt, da? Så det er liksom det her med markedsføring. Det er ikke så lett for meg å drive med markedsføring, være 100% i jobb, fotballtrener for en gjeng med gærne tiåringer, og så i tillegg drive med markedsføring her. Så veldig, jeg setter pris på at du nevnte det også på Radio Grenland i dag, selvfølgelig, at det er noe som heter Odd Fan TV. Og da hjelper det å spre ordet, så vi kan bli større, og så vi kan ha kulere og kulere vorspiel. For i morgen, folkens, dere som ser på, i morgen er det selvfølgelig Odd Ålesund-vorspiel. Da håper jeg vi kan få med så mange som mulig, selvfølgelig. Og ha det litt kult og prate litt om kampen og se litt fram mot. Det er jo egentlig det det handler om. Å kunne være sammen om noe og se fram mot noe. Og glede seg til kampen som kommer dagen etterpå. Så i morgen, tipper rundt 9, det kommer jeg tilbake til. I morgen på Twitter eller Facebook så lanserer jeg det. Så blir det vorspiel inn mot Ålesund-kampen på lørdag. Og du skal dit, Koller, med junior Og senior. senior, da? Helt riktig. Ja. Ta med familien opp. Nei, det er jo noe med liksom å prøve å engasjere arvingen, da. Ikke sant? Jeg har jo to, da. Men han yngste er litt liten. Han er bare 3. Ja. Men ja, jeg skal ha med han og pappa da, opp på kamp. Så lenge siden pappa har vært her oppe òg, så jeg tror det blir hyggelig. Hvis det er fansone, det er det helt sikkert nå. Det var jo bare i korona at det var stengt, var det ikke da? Så er det mye gøy på som skjer på utsida før kamper og sånn òg, for barn. Det er veldig, må jo si det er veldig bra opplegg for familier også, da, som har med seg barn og sånn før kampen. Det er jo sikkert det de syns er gøyest, nesten mange av de, ikke sant? Å prøve de her aktivitetene sånn der oppe. Så kudos til Odd for det, måten de har gjort det der, når de har fansone. Ja, guttungen, han nevnte på pizzaen i kiosken. Det var liksom, det er Ja. det første han nevnte. Så det ser han Ja. veldig fram mot. Jeg ser veldig fram mot det. Jo, men det er jo sånn, Det det er er viktig, problem. det, vet du. Er du Ja. 7 år, så er det som er viktig med kiosken. Ja, da, selvfølgelig. Jeg husker jo det, vi fløy rundt opp på Borg òg. Jeg husker vi var jo på alle A-kampene på Borg, vet du. Du var jo skidergutt, da, men du var sånn hybrid også, da. Det var jo begge deler. Men jeg fløy jo med faren min på Borg fra jeg var ganske liten, for han var jo spiker på Borg. Ja, stemmer det. Formann og spiker, det er Ja, jo han var engasjert, da. Det er som at Tore Andersen hadde tatt spikerjobben i tillegg. Ikke nå, da, men før. Det hadde vært strålende. Tor Andersen sitter oppe i vippen der også med mikrofon. Og da var det jo selvfølgelig det med kiosken. Det var jo fantastisk når du fikk en tier eller en 20-kroning og kunne gå bort der, da. Så, men det jeg lurer på nå, er liksom om det er om, fordi det er ikke så lett å engasjere mange av de gutta. Jeg har jo fotballtrener for et lag òg. Og det er, hvis vi må velge mellom å sitte og game med venner med headset og firkanta øyne og se på en skjerm, kontra å gå på Odd, så er det ikke sånn soleklart at Odd er så attraktivt, dessverre, da, for å si det sånn. Nei, jeg er helt enig. Det er Jeg tror det er litt sånn vanskelig for oss, vår generasjon, å forholde seg helt til det der. Men Ja. å forstå det helt. Man må på en måte bare respektere at sånn har det blitt. Men jeg er bare glad for at han sa ja til å bli med denne gangen. Så han har vært med en gang Ikke før, så sant? vi får se om det kanskje kan tenne en liten gnist, da. Får vi se. Til lørdag, bare må nødt til å nevne det da når du er her. Til lørdag så er det en fotballkamp, har du fått med deg det? Ja, siden du nevner det, så har jeg nok det. Ja. Ja, det blir interessant. Det ble jo Ten Hag bekrefta i dag, da. Men han er jo ikke, har jo ikke noe med den kampen å gjøre, selvfølgelig. Men du Nei, skal få lov til å si litt om det, da. for de som ikke vet det, da, så er jeg jo United-fan til blodet, da. Så
Det er tøffe tider. Det er tøffe tider. Ja. Men ja, nei, jeg tenker jo at den ansettelsen er spennende. Samtidig, jeg har jo gått noen manager inn og ut nå, så Ja, ikke ja, sant? gudene vet. Jeg tenker de problemene i den klubben, de stikker rimelig dypt. Så hvis han blir gitt tid og får inn rette folka, får ut ikke minst de rette folka, eller de feil folka, så ja. Men det er liksom han Ragnhik sa etter matchen mot Liverpool, at vi må nok erkjenne at vi ligger en 6-7 år bak klubber som Liverpool og City. Og det er, tror jeg Ja. er rett og slett sånn det er. Det er de en egen klasse. Matchen til lørdagen vil nok leve sitt eget liv. Arsenal er jo ikke i superform. De har jo mista litt den der gnisten de hadde tidligere. Så jeg tror det er en åpen match, men samtidig ja, nei, jeg klarer ikke helt å se at vi skal få med oss så mye, altså. De fikk jo en liten, ikke liten, de fikk jo en boost i går, da. Med 4-2 borte mot Chelsea, så jeg kan Ja. Ja da. Ja da, det er nettopp det, ikke sant? Du vet Ja da, det. aldri. Vi har sittet og sett mange Arsenal United-oppgjør opp gjennom vi, og det kan gå helt for seg, det. Men nei, det skal bli spennende. Så vi får håpe at for min del da, så ville jeg gjerne heller sett at det var United og ikke City som dominerte der borte, for jeg orker ikke sånn Det som blir kalt for finansiell doping, det er jo det det er. Så for de som, hvis det er noen City-fans her, som er Odd og City-fans, så får de bare bli forbanna på det. Men det er jo det som er tilfellet i mine øyne, i hvert fall med spesielt Chelsea og City, da. Og derfor er det jo helt utrolig, egentlig, det som Liverpool gjør, da. Uten at de på samme måte har blitt proppa fulle med rubler eller dinarer, eller hva det heter nedi Jeg i må bare si Midtøsten der. jeg er helt enormt imponert av det Klopp får til og har fått til med den klubben. Og man kan sammenligne en del med United faktisk under Ferguson. Det han bygde der. Det klarer Klopp i den tida vi lever i nå, der fotballen har gått rett til helvete på mange måter. Klarer han å skape en klubb som de blør for drakta, da. Og spiller fantastisk fotball. Og ja, det smerter meg litt å erkjenne det, men de gjør det. Jeg har aldri sett Liverpool så gode som de er nå. Og det er ikke bare fordi de slo United, altså, men de er gode, altså. Det er kvalitet i Det alle har vel ledd. aldri vært, så lenge jeg kan huske, i hvert fall. Jeg har fulgt veldig med på fotball, europeisk fotball i 30 år. Det har vel aldri vært på en måte to så altså Nå er det sikkert noen som vil komme med flere navn og sånt noe da, men faktaene lyver jo ikke, da. Det er jo på en måte det Klopp og Guardiola har gjort i nesten alle klubbene de har vært i. To sånne managere som på en måte skaper de laga og den trøkket og den derre Det som de gjør, det kan jeg ikke huske har vært før. Vi har jo hatt fantastiske Barcelona-lag. Det var jo med Guardiola en periode der òg, selvfølgelig. Noen italienske tidligere sånn, men det er liksom Spranget, da. Hvis vi skal trekke parallellen litt tilbake til Odd igjen. Spranget fra å være god på Odd nå, kontra å være god nok til å spille på City, eller Altså, det steget der tror jeg er nesten større enn noen gang. Og du, sånn som så Glimt, da, for eksempel, for å bruke den. Glimt på en god dag, eller på en kjempegod dag, så tror jeg jo Glimt fortsatt slår Odd greit. Jeg tror de slår alle lag i tippeligaen greit, hvis Glimt har en ordentlig god dag. Og så ser du da at Roma er i stand til å slå Glimt igjen 5-0, hvis de har en god dag på hjemmebane, i hvert fall. Det er de absolutt i stand til. Men Roma er jo helt totalt sjanseløse hvis du går opp til neste steg igjen, da, som er City og Liverpool. Og de har hatt noen resultater hjemme og sånn der selvfølgelig de siste åra innimellom, men det er jo ikke noe bombe hvis Liverpool slår Roma 5-0 igjen på Anfield, liksom. Så det er
Nei, Det er det sier alt om de to klubbene. Og det sier jo alt om en spiller som, siden du nevner det med spiller og sånn, hvor langt det steg og hvor fjernt det virker kanskje for norske profesjonelle fotballspillere i dag. Men jeg tenker på Haaland, da. At han nå er Ja. høyaktuell for Manchester City, og da tiltenkt en rolle rett inn i laget. Det sier ganske mye om den gutten, altså. Det er imponerende. Ja. Kan si hva du vil om agenten hans, det er en helt annen sak, men for en Ja. spiller. For en spiller, Ja altså. da. Det kan ikke ta noe vekk fra det han har prestert, men jeg er nesten sånn. Jeg husker jeg leste i fjor, var det ikke i fjor da, med Haaland. Privatfly da, ned til Monaco for å se på Formel 1-løp der nede. Og inne på flyet så sitter han med sånn Dolce Gabbana eller noe sånt, noe joggedress med sånn veske og greier da. Liksom det, sammenligner han med Ødegaard da, Ja for da. eksempel, som Ja. er den samme gutten virker som fortsatt. Så ville jeg nesten heller hatt Ødegaard i Arsenal enn hatt Haaland, hvis det er sånn det skal være, da. At det bare er show og tjo og hei med sånn overdreven design i klær og den der mengesamme av kjendiser nede i Monaco og sånn. Det er langt fra Jæren til Monaco, i mine øyne. Ja. Men igjen så Ja. tenker jeg at for Haalands del, han presterer jo da. En annen ting er på en måte, jeg kan dra paralleller igjen til min egen klubb og en viss franskmann som også liker å prange seg i Pogba. diverse hårsveiser og klesstiler. Men da blir det på en måte det som er fokuset. For oss fans, det er alt det han gjør utenom, når ikke han leverer på banen. Ikke sant? Jeg tenker at Haaland får bare gjøre hva han vil så lenge han presterer. Altså, da hadde ikke jeg tenkt det med Pogba heller, men nå er det dessverre det som irriterer meg mest. Alt det er når du på en måte, det virker nesten ubetydelig da, det som skjer på banen, for det virker liksom uaffekta. Det er bare livet går sin gang. Sånn Ja. var det ikke da når vi vokste opp med våre helter på 90-tallet. Det var liksom en annen tid. Med Helt annen tid. Roy Keane og Vieira, og det var liksom, ja, det var ikke rett på sosiale medier, da. Det var ikke noen sosiale medier heller, da, men det var liksom, du skjønner greia. Nei, nei. Det var jo den, husker den spilleren jeg hata mest av alle i United, var jo selvfølgelig Roy Keane. Men jeg må jo si sånn i ettertid, da. Nå er jo Roy Keane, han tror jo fortsatt at det er 1990. Det er jo det som er litt spesielt med Roy fra Irland, da. Ja. Pengene som rår, ja, sier TN. Dessverre. Ja, det er det, dessverre. Det er veldig dessverre også. Men sånn i ettertid, da. Ser intervjuer med han og sånne her Best of Enemies med Vieira og Keane som snakker litt om den fighten og sånn som de alltid hadde når Arsenal United var de som kjempa med gullet hvert eneste år. Og som Roy Keane sier, og det tror jeg faktisk er sant også, og da er det på en måte tilbake til en sånn gammel irsk eller britisk æreskultur, da. Han sa at når jeg gikk på banen, så var det én ting som var viktig for meg. Det var ikke at Alex Ferguson skulle skryte av meg etter kampen, eller at jeg skulle få bra børs i pressen etterpå. Det som var viktig for meg, var én ting. Det var at de som bor i hjembyen min, da, i Irland, dersom familien min bor fortsatt, ikke skal skamme seg over meg. Det var liksom approachen til å gå på banen, da. Det er jo sånn ofre liv og lemmer bokstavelig talt, altså. Jeg tror at det du sier der, det er sånn han er. Og jeg så også Ja. et annet intervju hvor det er en reporter fra Sky eller noe sånt. Et intervju, det er ikke så mange år siden, som drar noe utdrag fra en Ferguson-biografi. Hvor Ferguson da skryter UM av holdningene til Roy Keane. Og Roy Keane Ja. blir fornærma når han drar fram dette. For Roy Keane så er det bare For han er det bare helt naturlig. Sånn skal det være. Hvorfor nevner Ja. du det her? Prøver du å skryte av meg? Jeg opplever ikke det her som skryt. Jeg opplever det som en fornærmelse, sier han til sånn Ja. Sky-reporter, som bare blir liksom helt satt ut av. For han mente, han ville jo liksom bare si noe fint, da. Men for han så er det liksom Og jeg tror nettopp det er litt vanskelig for den generasjonen, spesielt de ekspertene, å forholde seg til nåtidens fotballspillere.
som ikke evner å ha, det er ytterst få da, som har den moralen og den, ja, de holdningene til fotball. Ja. For fotball er ikke alt lenger for de. Fotball er en del av mange andre interesser. Altså, de er profesjonelle fotballspillere, men de er også, ja, ikke sant, de er YouTube-stjerner, de er, driver med design, de driver med det, de driver med det, og det er liksom, ja. Ja, men likevel, Klopp har fått det til, da. Klopp har fått det til. Han har fått det så til. Det er mulig. Så det er mulig. Det er mulig for Arsenal, for United, for Odd, ikke minst, å lykkes. Det er bare å få en trener. Vi får håpe at det er det Paco er, en trener som har klare tanker og visjoner, og som får med gutta til å løpe de ekstra meterne for han, og da tror jeg mye er gjort. Da kommer resultatene, og så kommer interessen, og så blir det flere på tribunen, og så blir det Europa, og så kommer pengene, og så bare baller det på seg etter hvert. Men ok, Stian, vi får runda. Takk for at du var med. Jeg tenkte å avslutte sendingen også med å kjøre låta en gang til. Det var feil knapp, vet du. Vi ser her. Og da skal du si en gang til dette med når tilgjengeligheten er og sånn på Spotify, ja, og sånn. Det pleier da, hvis det går som det skal, så skal den være tilgjengelig et minutt, eller ja, så rett over 12 natt til i morgen, altså. Nå, om et par timer. Ja. Da er den tilgjengelig overalt hvor musikk strømmes. Mm. Supert. Vi ses sikkert på lørdag, hvis ikke vi ses før. Det gjør vi. Snakkes, takk for innsatsen. Så kjører vi Pila som traff hjertet mitt som en slags outro. Takk til dere som var med, og dere som ser på i opptak, som det er flere av. Så fortell om Oddfan TV. Hjelp til å bygge samholdet og gruppa enda større. Her er Pila som traff hjertet mitt. Adios. Ha det bra. Det sitter nå i hele kroppen. Vi skal kjempe helt i toppen. Håpet svinner aldri hen. Stadion er vårt andre hjem. Nordre Falkum, syng igjen. Odd pila som traff hjertet mitt. Odd er vi alltid sort og hvitt. Odd, ingen andre er som deg. Odd, du er bare alt for meg. Odd pila som traff hjertet mitt. Odd er vi alltid sort og hvitt. Odd, ingen andre er som deg. Odd, du er bare alt for meg. Frustrasjon og tårer som strømmer. Fra optimismen til knuste drømmer. Odd vil alltid reise seg og slå tilbake, vise vei. Aldri skal vi svikte deg. Som traf hjertet mitt. Odd er vi alltid sort og hvitt. Odd, ingen andre er som deg. Odd, du er bare alt for meg. Odd, pila som traf hjertet mitt. Odd er vi alltid sort og hvitt. Odd, ingen andre er som deg. Odd, du er bare alt for meg. Pila som traf hjertet mitt.